Hallo, velkommen til Hot Potato Squad. I dag så vil jeg vise noe morsomme klipp fra et nytt spill jeg har kjøpt. Fra min som letter 17, så ja. Subscribe, like og knus gjerne knappene, så ja. Kos dere! Hallo, velkommen til vår YouTube-kanal, Hot Potato Squad. Og i dag så skal vi ha farming lagging. Nei, jeg mener farming simulator. Så ja, det blir jo ganske gøy. Skal vi se. Jeg vet ikke ut her. Åh, hva er det for det? Ja, not that. Så i dag så spiller vi farming simulator. Skal bli en ny serie. Ja, uansett, det kan bli en ny serie av det her. Så ja, det blir ganske morsomt det. Så ja. Subscribe og like og Kristoffer kom til å være med et par episoder. Ja, det var den helt da. Men altså, Kristoffer skal nok være med på opptaket. Så, eller opptaker. Kanskje ikke dette her, men ja, uansett. Dette kommer til å bli en nice video. Subscribe og alt sånn. Og jeg bare hater det som skjedde med den pick-upen. Hvem bryr seg om den? Den er ikke så viktig. Uansett, jeg skal ikke ruinere til gameplay, bare for vi mister en pickup. Og vi mister den her, så det klikket helt. Der den her, så det klikket helt. Klikket helt. Down, grabs you by the